Менің ісімім Сайрагүл Сауытбай, милләтім қазақ. Мен Шарқи Түркістанда атылған өзіміздің yurtumuzda neçe öğletten beri hayat geçirip geldik. Mitt navn Sayragul Sawtbay. Jeg kommer egentlig fra Øst-Turkestan, bodde der I flere generasjoner hele min slekt, og vokste opp der altså. Doktor Muallim, direktör қатарлы қызметтерде işledim. 1949 жылы Xitay tarafından bizden vatanımız besip alınğandan keyin Xitay hükümeti bizning vatanımızın ismini Şinjan deb o'zgartdi. Şinjan degan so'zning ma'nosi yangi territoriya degan ma'noni bildirdi. Shundan boshlab bizda hamma narsani yo'qotishga boshladik. Jeg har bakgrunn som lege og høyt utdannet, og etter at kinesiske myndigheter da begynte å legge press på oss minoriteter, så økte de altså denne politikken mot oss og begynte å legge press på oss alle sammen. 90 жылдардың бешіде Xitay үкіметі мәжбүри тоғыз чекләш саясатын yolga qo'ydi. Bir ballık çekleş ya. Mecburi çekleş. Anda bir ballık buluş teşebbüsünü küçep teşebbüs kıldı. Şunun bilen birle hükümet ruhsat bergen işki ballıkın arlık çıkım 3-4 yıl buluş gerek degen rezil siyasatının neticesi de nurgunluğun balalar anısının kostuqda bulmasa tuğulgandan keyin ölüp ketişige guva boldum. Çünkü o vaxtada ben doktor bolup işleydim. På 90-tallet så begynte denne familieplanleggingspolitikken til myndighetene å strammes til. Vanlige folk, kinesere, skulle bare ha ett barn, og minoriteter, selv om de fikk 2, så måtte det altså gå 3 til 4 år mellom hvert av barna som ble født. Og det førte til masse grusomheter, både når det gjaldt aborter før barn ble født, og også at nyfødte barn ble tatt liv av. Jeg har jo sett dette fordi jeg jobbet som lege. Bu siyaset muşu bugünkü erkek kırgınçılıktan başlanışı edi. Çünkü bu bizning nopsumuzga naytı çonkur tesir kıldı. Og dette var jo begynnelsen til det vi ser skje nå i disse tider, med rett og slett en drap på hele folkegruppene våre. Så dette var liksom det første steget. Xitay hükümeti 2006 yıldan başlap qo'sh til degan yolg'ondan bilan Xitay tilini yo'lga qo'ydi. Shunday qilib Uyg'ur, Qozoq qatorliq yerlikli millat tillardagi maktablarning hammasini Xitay maktablariga qo'shdi. Shunday qilib bizning tilimizni yo'qotdi. I 2006 så innførte myndighetene en såkalt tospråklig skolepolitikk, og det betyr jo egentlig ikke 2 språk, men 1 språk, og de begynte å gjøre slutt på minoritetene sine språk, både kasak, uigur og andre kirgiser og andre folkegruppers språkundervisning. Bir misalını dep berey, men özümnün balam, oğlum 3-20 yaş vaqtida balbaqçaga bargan edi. Balbaqçada Xitay muallimi Tian Ting degan. Onun özünün ana tilini so'zlaganligi sababli ağzını etip koygan degende nim bilan plaster bilan ağzını etip etken. Ondan aş sınıftaki hamma balını mushu usul orqali yozlagan. Çünkü ular özünün ana tilini so'zlaganligi uchun. Ondan tushdan keyin ota-onalar kelib balalarni oladigandan burun o plasterni elib etken balalarning ağzından. Ondan balalarni agar mushu ishni uyga berib ota-onalarga deydigan bo'lsa, ular etkiginde urman deb qo'rqitgan. Bare et konkret eksempel. Sønnen min på 3,5 år, når han gikk i barnehagen, gjennom tolken og greiene, så tar de teip foran munnen på han, fordi at han snakket på morsmålet kasak. Teipet munnen hans og de andre barna, og de gikk der med teip hele dagen, fordi de sa et ord på sitt morsmål. Og på ettermiddagen, før de skulle gå hjem, og foreldrene kom og hentet de, så rev de av teipen de hadde gått med hele dagen, og de fikk klar beskjed. Forteller du dette hjemme, så skal du få bank av meg i morgen. Balam kelgen keyin balbaqchaga bormaydiganini deb buni bizga dedi. Bu ish bizning yuragimizni qattiq ezib etdi. Så etter det sa han at han ville ikke gå i barnehagen mer, og det gjorde forferdelig vondt å få høre det som hadde skjedd. Xitay hükümeti shunday qilib bizning ana tilimizni, madaniyatimizni, bizning diniy e'tiqodimizni yo'qotishni boshlagandan keyin biz oilamiz bilan Qozog'istonga ko'chib ketmoqchi bo'ldik. Biroq Xitoy hukumati mening pasportimni majburiy tortib olib, oilam bilan birga Qozog'istonga ketishimga yo'l qo'ymadi. Etter at de da begynte å utrydde språket vårt, kulturen vår, vår religion, så bestemte jeg og familien for oss for at vi ville flytte til Kazakhstan. Men myndighetene de inndro passet mitt for at jeg ikke skulle kunne reise utenlands.
Менің айлам Қазақстан баған кейін 5 жылда біз ала қылып тұрадық. Кейін Қытай үкіметі біздің шетел білен болған бүтін алақымызды бүтінлей мәни қылды. Шунда қылып мәжбүри алды айлам білен болған алақым үзіліп қалды. Så resten av familien dro til Kazakhstan. Jeg ble værende igjen. Vi hadde kontakt i begynnelsen, men etter hvert så ble det forbudt å ha kontakt med folk i utlandet. Så dermed så mistet jeg helt kontakten med familien min. 2016 жылы күз вақтыда Қытай үкіметі бұл нәтиже жыл бұрын планлаған басқышық планлық бұл әрқи қырғыншылығыны нұрғын ялған төкіметлер білән кән көлемлік тұтқын қылыш білән бұны рәсми башлады. På høsten 2016 så begynte kinesiske myndigheter å verksette dette folkemordet på minoriteten som de hadde planlagt i mange år før det egentlig satte i gang. 2017 жылы 1 айдан башлап олар менің айлемнің Қазақстан екендігі бана қылып, мені ерім кечелерде үйімнен тұтып әкетіп, сорақ қылып, ұрып, қиынып бесім қылды. Så i januar 2017 kom de midt på natten, arresterte meg, og med unnskyldningen om at familien din befinner seg utenlands i Kazakhstan, og de avhørte meg og banket meg opp. O vaqtda men Dövletlік Beş Balbaqçının direktori xizmat ishlaydim. Yana mushunda qiyin ahvollar mening boshimdan shuningdan keyin necha qatam qaytlandı. Eng qiyin bo'lgani mushu qiyinliklarni boshqa birisiga desang, ig'ir ahvat kelib chiqadi. Ig'ir ahvat kelib chiqadi. Masalan, biz boshqalarga desak bo'lmaydi buni. O'zimiz ko'rgan xo'rliklarni. Jeg var leder for en barnehage på den tiden der, og det du ble utsatt for, det var jo umulig å fortelle til andre, fordi at det var farlig bare i seg selv å fortelle om det du var utsatt for. 2017-11 ayda men majburiy alda aşı konsentrasiya lagerga aparılıp şu yerdeki qamalgan adamlarga Xitoy tilidan ders beradigan ma'lum bo'lib ishlashga majbur bo'ldim. I november 2017 så ble jeg tvunget til å reise til et sånn konsentrasjonsleir og undervise fangene der i kinesisk språk. O konsentrasiya lager bir shundaq turmada qo'rqinchli yer edi. U yerda qamalgan 2500 lik adam batdı. Ayal, cho'ng kichik, jamiyatning har soyasining adamlari edi. Det var verre forhold der enn i et fengsel. 2500 mennesker sikkert samlet, kvinner, menn, i alle aldre. En cho'ng 84 yaşlıq, en kichik 13 yaşlıq bala edi. Den eldste var 84 år gammel. Yngste var 13. Әмісінің чашлар түшірге етілген, қол пұтыда кішен, лагердің ішіде әмі ерді күз түшкі амырыз бәтті. Оларының әрбір шәкеті 24 saat күз түшті болады. Alle var barbert på hodet. Alle gikk i lenker hele tiden. Det var kameraovervåkning overalt i hele fengselet, 24 timer i døgnet. Faqat qar uyda batıldıgan bir uy batı bu jaza. Şu yerге qamalgan adamlarga turli razil vasitalardan paylanıp turli qiynash jazalash ep bardigan uy edi. Onu o'zi qar uy deb ataydi. Det var et rom som ble kalt det svarte rommet. Og der ble det utført alle former for fryktelig tortur. Men şu qar uyda jazalandım. Çünkü jazlagerda Күлішкімі, жығылашқымы, әтті сөзлешкімі рұқсат қылымайды. Jeg ble også satt i det svarte rommet, fordi at det var forbudt å le, smile eller gråte. Alt var forbudt i disse rommene en satt. Адам саны азлап кеткенден кейін, еңгіден адам түтіп әкеліп толықтар әтті. Bir күн ашындақ адамларын түтіп әкеліп, кіргізіп атқан вақытта, ішідегі бір момай мені құшақлап, жығылап тұрып, менден ярдам сорғанлық үшін, Olar meni aşık qar uyga apirib jazladi. Etter hvert så det begynte å bli færre folk igjen i cellene, så kom de hele tiden med nye folk, nye påfyll, og det var en gammel dame, så når hun så meg, så tenkte hun at her, kanskje denne personen her kan redde meg. Så det var nok til at, altså det at hun snakket med meg, kommuniserte med meg, det var nok til at jeg ble tatt i det svarte rommet og torturert. Olar meni töklük orunduqqa besip oturguzip, tök bilen soqtırıp, urup, türlük qiynash jazalash tadbirlarni qo'llandim. Men o'shimdan ketdim. Aşı vaqtda men o'lib ketaman deb o'yladim, bu yerdan tirik chiqmayman deb o'yladim. Lekin tirik qilishga shundaq tirishdim. Ko'z oldimda faqat ikki balam bo'ldi. Shularni bir ko'rib olsam deb arzu qildim.
Jeg ble satt i en elektrisk stol og ble utsatt for elektrisk tortur og flere andre grusomme metoder. Jeg mistet bevisstheten. Jeg var sikker på at jeg skulle komme til å dø. Men jeg hadde bare liksom de 2 barna mine foran øynene mine og tenkte at her må jeg prøve å komme ut i livet. жазлагердики аяла хажидики сакчылар тарапынан дайым баскынчылыкка учурайт. Ашындак резил нөбөтлүс башкынчылык вакыйгасы биздин көз алдыбызда жүз берди. Бир күнү нургун адамдарды бир чоң залга жыгды. Андан бери 20-21 яшлык бир яш кызны алдыга чыкты. Vi ble hele tiden utsatt for voldtekt, altså kvinnelige fanger. Det så jeg med egne øyne, alle opplevde det. Folk ble linet opp i kø og ble voldtatt. En dag så ble vi alle samlet i en stor sal. Der var det blant annet en jente på 20-21 år cirka. Ola o kızını mecburlap işlemegen cinayetini etiraf kılışka mecbur kıldı. O kız jığılap turup özünün yok cinayetini mecbur kıldı. Onundan keyin ola sakçılar tarafından bir-birlep nöbetleşip bizim koz aldığımızda başkınçılık kıldı. Hun ble mistenkt og tvunget til å tilstå noe hun aldri hadde gjort. Og hun ble gjengvoldtatt av politiet foran øynene våre i salen. Bu vaqe mаған şunda qattiq ta'sir qildi. Yerdagi har xil reaksiya ko'rsatgan odamlarni o'zgarmabsa deb jazolash uyiga aketdi. Men shundan boshlab uxlamas bo'lib qoldim. Du blir jo voldsomt preget av dette her. Jeg mistet søvnen etter det jeg opplevde. Adapta men ders o'tib o'tgan vaqtda sirtdan saqchilar bostirib kirib, jazolaydigan odamlarni so'rab chiqib ketadi. Ularni qor uyga boradi. U yerda har xil jazolarni qiladi. Ularni tirnoqlarini yulg'itadi. Ularni majburlab mixliq o'rindiqqa o'tirg'izib qiynaydi. U uydan biz 24 soat qutqizinglar deb vaqirgan ichinchilik ovozlarni anglab turardik. Mens jeg underviste fangene i kinesisk, så kom ofte politiet inn og drog de som de skulle avhøre og torturere ut mens jeg underviste. Folk fikk revet ut neglene sine. De ble tvunget til å sitte på en sånn spikerstol, altså der spikret sitt står opp gjennom setet. Og vi hørte jo disse skrikene fra dette såkalte svarte rommet 24 timer i døgnet, hele tiden der vi var innesperret. Yerda har xil jazo tadbirlari bilan birga ruhoniy besim qilish, yo'q jinoyatni majburlab e'tirof qilish qatorliq nurg'unlagan razil vaslarni foydalanib ularga besim yurgizatdi, ularni qiynaydi. Så de brukte altså alle former for falske anklager, ting som folk ikke hadde begått i det hele tatt, som begrunnelse for at folk da ble tatt ut og straffet på alle mulige grusomme måter. Ularni majburlab tug'ilmas degan dorilarni qabul qilishga majbur qiladi. De tvang kvinner til å ta medisin slik at de mistet fertilitet, ikke kunne føde barn. 2018 ayda ular meni jazolardan qaytarib olib kelib, mening vazifamni olib tashlab, endi meni 1-3 yil jazolarga qamab, ko'zimni yo'qotmoqchi bo'ldi. I mars 2018 så fratok de meg denne oppgaven jeg hadde hatt med å undervise i kinesisk, og ville da sperre meg inne i et vanlig en sånn straffeleir i 3 år. Men o qorqunchlik jazolardan tirik chiqmaydiganligini biletdim. Baribir o'lim bo'lgandan keyin ish bo'lmaganda bolalarimni bir ko'rib olsam bo'lmamdi. Agar tirik qoldigan bo'lsam, Xitoyning bu razil jinoyatni tutunduğunu oshkorlayman deb o'yladim. Shunday qilib, cho'ng xatarga tavakkul qilib Qozog'istonga qochib keldim. Jeg visste jo det at hvis jeg ble satt inn i en sånn leir i 3 år, så ville sluttresultatet bli døden min. Og jeg tenkte jeg må prøve å komme meg bort herfra, jeg må prøve å få treffe barna mine igjen. Så jeg klarte å komme meg ut, flykte og komme meg over til Kazakhstan. Qozog'iston saqchilari meni tutib olib, Xitoyga qaytarmoqchi bo'ldi. Mening oilam, yo'ldoshim xalqaro yordam so'radi. Shunday qilib, xalqaro yordam bilan birinchi qatam Xitoyga qaytarilishdan omon qoldim. Kinesiske myndigheter la jo press selvfølgelig på kazakhstanske myndigheter, og kazakhstansk politi ville sende meg tilbake til Kina. Men mannen min jobbet og fikk lagt press på ulike både myndigheter og internasjonalt, og klarte å forhindre returen min til Kina.
Қазақстан үкіметі мені түрмеге солап қойды. Шында қылып Қазақстан түрмесі 9 ай яттым. Ола менің Kanskje ikke. 9 ай. 9 år. Så jeg ble arrestert og fengslet i 9 måneder i Kazakhstan. Ола менің саяси панақлық тілеген өтінішім, ілтимасымды 3 қатам рәт қылды. Енді Қытайға, ішкінші қатам енді Қытайға қайтарып әтмекші болды. Jeg søkte om politisk asyl i Kazakhstan. Det ble avvist 3 ganger, og etter andre søknaden så ville de til og med sende meg tilbake til Kina igjen. Нұрғын Дөләтәге ұқсас, Қазақстанда Қытайдың тәсір күшіме бәк күшлік кен. For Kinas press på omkringliggende stater er veldig, veldig sterkt, og Kazakhstan opplever det samme presset. Ішкінші қатам енді Қытайға қайтарылмақшы болғанда мен бүтін халқардан ярдам сордым. Шында қылып Бірлескен Дәулеттер Тәшкилатының ярдам білен Швеция үкіметі айламыз білен қабыл қылып 2009 жыл 6 айда Швецияға еп келді. Så da jeg skulle sendes tilbake andre gangen, klarte vi å få hjelp fra ulike internasjonale organisasjoner, og i juni 2019, ved hjelp av UNHCR, så klarte jeg å komme til Sverige og ble mottatt der med meg og min familie. Азыр дүниеде ішкерде ұрыш жүріп атыды. Бірісі Россияның Украинаға болған ұрышы. Бұл біздің көз алдымызда жүріп атыды. Әмадан бұны көріп тұрып атыды. Det er 2 kriger som skjer nå for tiden. Den ene ser vi jo alle med egne øyne. Det skjer med Russland og Ukraina. Біздің оқшаш, нәтче жыл болды, Шарқы Түркістанға, мұшыныңға оқшаш Қытай бізге ұрыш елан қылды. Бізні юқтымен деп өлтіріп атыды. Лекен бұл ердігі оқшымайдыған, пақат бұл ұсылы оқшымайды ұрышының. Бірісі көрінмейдіған, шындық бір мақпи планла білен жүргізіліп атса, әмді бірісі көз алдымызда очық болып атыды. Denne krigen nummer 2, som vi opplever, den har skjedd i mange år allerede. Og hensikten deres er å utrydde oss som folk. Men den metoden er helt annerledes. Den skjer i det skjulte. Men målet deres er det samme. Det er å gjøre slutt på oss. Әмді, бүтін дүния біліші керек. Әгер біз азыр бүтін дүния әркетке өтмейдіған болса, біз мүләт сүпіті жоқап кетеміз. Оныңдан кейінше Қытай бұның білен тоқтымайды. Әлбәтті, Тибетіні, Тайван, Тибетіні, Хонконгны, Шарқы Түркістанды бастырып болған декен. Әмді ішкінші планыға өтеді, андан 3-ші планы. Әлбәтті, Қытайның әң ақырғы планы бүтін дүнияға ішқал қылышын. Бұны түшініш бәк мұйым деп қараймын. Jeg tenker det er viktig at hele verden er klar over at når de har lykkes med å utrydde oss tibetanerne tar Hongkong som de har gjort, og hvis de også lykkes på Taiwan, så stopper de ikke der. De vil gå videre. De tenker verdensherredømme, og det må vi i Vesten forstå. Мен Норвегия үкіметтен башқа дөлеттерге оқшаш бұл Қытайның жинайатын ерке қырғыншық деп ресми истирап қылышынды. Шының білен біліп бүтін халқара жәмият білен біліп дәрқал әрекетке өтішке шақыр қылымен. Мұшында қылып біз өзіміздің мәжбүретімізді ада қылышымыз керек. Әммаңлаға рахмет. Så jeg håper virkelig at norske myndigheter sammen med andre lands myndigheter må anerkjenne dette som folkemord for det det er, og også begynne å handle ut fra det vi ser skjer. Takk til alle sammen.